Hejsan hoppsan, Mikael här och jag välkommen tillbaka till en helt ny video. Det har varit en stund sedan nu, det har det. Det beklagar jag, men ja, jag har egentligen inte bara haft lust eller något att snacka om. Jag har inte skrudd på PS4 och PS3 på år och dag egentligen. Jag har bara inte... Det har varit sommar, det har ellers. Sommer har ikke vært her i Trøndelag da. Her har vært regn, sol, det som skiftende regn, sol, vind, oversida, det er ikke noe sommervær, så jeg har liksom ikke en sommerfølelse. Eller sånn sommerferiefølelse, men ja, håper det kommer litt senere. Men vi har nettopp fått sommerferie, ja, og egentlig så kan jeg si det har vært ganske mye, som jeg har sagt tidligere. Men jeg har bare ikke hatt motivasjon og lyst til å ordne en video. Jeg har liksom kommet hjem fra skolen. Eller vært igjen, liksom vært sent til skolen, så liksom, eller vært ut etterpå, for eksempel siste dagene på skolen i uka, så har jeg vært på shopping, eller jeg var med noen på shopping, jeg shoppet litt selv da. Både sånn, jeg var med dem 4 dager på rad, meg og noen kompiser, og noen jentekompiser. Venninna, kanskje heter det. Vi var på shopping, og kjøpte en del egentlig. Jeg skal ikke vise dere, jeg sånn kan jeg, skal ikke vise dere hva jeg har kjøpt, men... Lell, så jeg var sen der, og liksom kom ikke hjem før 4-5, ja da er det sånn. Nei, jeg har ikke lyst til å ha en video, så jeg melder på Mac'en, ser litt på 24, for da har jeg begynt på 24. Sesong 2 er på nå. Hvis dere ikke har sett den serien, så anbefaler jeg den, det er ganske artig, det er sånn gutteserie egentlig. Det er masse jenter som skjer nå, det skal jeg si, men i hvert fall, jeg har lyst til å bare ordne en liten kort video. Jeg vet ikke når neste video kommer. Men jeg har bare lyst til å si at jeg, i sommerferien her nå, så kommer jeg til å kanskje ordne noen par videoer. Jeg har tenkt veldig mye frem og tilbake, på liksom å ikke lage en eneste video i hele tatt, eller kanskje ordne en sånn sluttevideo, men jeg har kommet frem til, jeg tror ikke jeg vil gjøre det enda, ordne en sånn sluttevideo, for det, jeg føler det blir litt sånn, da gir jeg frem meg alt, og det vil ikke jeg, for jeg har noe, for eksempel nå så hadde jeg lyst til å ordne en video, da, det er bare sånn noen ganger jeg har lyst til det. Og da håper jeg har lyst til å ha den muligheten. Ikke at jeg har sluttet, da kan jeg bare sånn. Nei, jeg kan jo ikke gjøre det liksom. Så jeg håper jeg forstår det. Men det jeg skulle egentlig snakke om, det var noe som det er sommerferie. Nå er det den 20... Fasten data, det er den 22. 22. 23. Jeg husker ikke. Det her er søndag, så jeg husker ikke hva datoen er. Men i hvert fall, om cirka 20 dager, så har jeg bursdag. For dem som ikke vet det, så har jeg bursdag den 13. juli. Så jeg vet ikke helt hva jeg kommer til å ordne til da. Om jeg kommer til å ordne en video heller tatt, det vet jeg ikke. Men jeg satser på at jeg kanskje har fått ut noen videoer før det, så ja. Men egentlig så skal jeg si, det har vært egentlig veldig mye opp og ned nå. Jeg tror jeg skal ligge over 1900 subscribers nå. I og med at jeg har vært veldig inaktiv, altså ikke aktiv, jeg har ikke lagt ut videoer, så tror jeg det har vært en del den årsaken at det ikke har gått sånn opp sånn veldig mye. Det forstår jeg, og ja, der skjer det flere, det går litt sakte til. Men som sagt, hvis dere ikke så sist video, så snakket jeg om det her litt mer. Men jeg... Utrolig takknemlig for 1900 subscribers, og hvis jeg har 1896 nå, så har jeg ikke så mye å si, jeg sier 1900 lel. Det, YouTube har forandret egentlig hele personen Mikael. Det har liksom forandret meg. Jeg har vært en helt ny person. Jeg har truffet veldig mye nye mennesker, for eksempel Henrik. Liksom det startet med at jeg sendte ned meldinger og sånt på YouTube. Sorry for min knirkeseng. Og så etter det så har vi vært gode venner. Jeg har vært liksom, når jeg var på Spillexpo så lå jeg over til han. Det er liksom at en IRL-venn, det er bare at, men egentlig sånn da, så har vi bare snakket over internett. Eller troffes 2 gang. Det var på TG og Spillexpo, mer har ikke troffes liksom. Og det er utrolig takknemlig for det YouTube har gjort til meg. Og for eksempel Sindre, Karsten, Fiksafuks, mange... Jeg vet det er utrolig mange er gamle nå, men dere vet hvem dere er selv, og ja, alle dere subscribers, og dere har gjort en utrolig stor ting i livet mitt, og det er en ting jeg aldri kommer til å glemme. Det er liksom, men jeg håper egentlig bare dere fortsetter å være
bare liksom skje innom kanalen min en gang i sommer. Selv om kanskje ikke det kommer til å være sånn aktivt veldig mye. Men jeg håper du uansett likte videoen her, og så satser jeg på at du følger litt mer inniblant. Så setter du utrolig stor pris på det. Men da snakkes vi egentlig, for det var alt. Det var mye klart sagt da. Gjerne trykk liker og abonner hvis du ikke har gjort det enda. Så gjerne kommenter noe hvis du vil. Og så skal jeg si god sommer alle sammen. Kos deg med uansett hva du skal. Om du skal i syden, om du skal være hjemme, om du skal spille, eller om du skal ut og så, ja. Same shit. Kos deg uansett. Ha det artig. Finn på masse rart. Da snakkes vi. Gjerne sjekke de to videoene som kommer etterpå. Det var mye klart sagt. Arrepjå!